Da er det nye året kommet, og den første jaktturen starter med den faste toppjaktturen. Nå lettet det akkurat 3 årønner ut av dokk. Der lettet det en til. Ja, det ser vi. Har sett veldig lite fugl på topp i dag, og det er for at alt ligger i dokk. Vi har hatt opp tiur i dokk og røy i dokk, og... Men det er moro, da. Du går og sender meg lenger enn flere. Ja. Lå han under rotvelta? Nei, han lå rett 5 meter bortafor. Dette året var gutta uheldige med jaktforholdene. Mye løsne og streng kulde førte til at orrfuglen lå i dokk, og nesten ikke satt på topp og beitet. Tiuren holdt seg også i ro. Gutta så kun 2 tiur på skogen, og det var på vei inn i terrenget. Slik er toppjakta. Man kan ikke spå hvordan jaktforholdene blir. Gutta gleder seg allerede til neste år. Kanskje lykkes man bedre da, og opplever dette. Våren er i full gang, og ventetiden på høsten virker nesten endeløs. I iveren etter å få nærkontakt med verdens heftigste fugler, bærer det av gårde først på tiurleik, og deretter på åreleik. Det er like spennende å se disse majestetiske fuglene opptre år etter år.
Varmen begynner å ta tak, og dagene fylles med hundetrening og vedlikehold av dressur. Fin kjeste. Dette er apport. Så flink. Ja, litt. Takk. Bra. Flink jente. Gutta følger varsomt med på hvordan det går med våre fjærkledde venner i skogen. Sommeren går tiden straks mye raskere, da døgnfluene klekkes, og ørretfisket er på sitt beste. Tilstand. Tiger. Kom hit.
Står det? Kommer det. Det sitter flere. Ja, det var kul. Gratis. Takk. Hvor langt inn I jakta det 25. august? Det har gått I ett minutt. Var det sant? Ja, det var jo ikke akkurat noen rein fin situasjon da. Men han sto jo på dem. Så slo de seg opp. Et storfullkull. Så slapp det ut av røy, og da... Ja. Da måtte jeg bare prøve. Ja, men så flink du! Hæ? Takk! Takk! Du, slapp av. Ja, ja. Voksen da. Slapp av. Står den faen meg? Kan det være tiuren? Kan det være tiuren din, det. Hjelpe. Hjelpe. Må ta med hjelpe. Den får lov til å leve. Herregud, jeg har aldri opplevd før. Den bare sitter og koser seg. Førsteinntrykket til gutta stemte ikke helt med fuglebestanden. Gutta gikk rett på et stort storfuglkull, bare noen minutter ut I jakta. Ja, kom igjen. De neste tre dagene så de kun enslige orrhøner og røy uten kyllinger. Ja, da det 1. september. Vi har jakta noen dager litt nord I Herredalen. Der har det gått litt dårlig med skogsfuglen, så vi har pakka ned campen og dratt litt sørover. Og her virker som det har gått mye, mye bedre. Vi har sett store, fine storfuglkull og helt greie årekull. Nå står den 50 meter over myra, I bekkedrag. Det blir spennende. Ja, kom her! Bra dag. Kom hit da. Her. Nei, men det var gøy. Og litt fugl ned der da. Fall.
Jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre dette, Henrik. Hvis jeg går inn i der, så... Hvis jeg går dit, så kommer jeg til å dra den veien. Trøkka. Kom hit da. Hva er det da for ditt? Hæ? Men vil du ikke komme hit nå? Flikk ut. Grattis da, gamle far! Det var to tiere på 20 minutter. Ja. Er du fornøyd nå, eller? Jeg er fornøyd. Jævlig bra! Vi har gått i 4 timer, og har hatt opp, jeg vet ikke, søren. Det har hatt opp 10 tiere, det må vi ha hatt. Og det må ha vært helt umulig. Og vet ikke, vi skulle på vei ned til bilen, og egentlig ferdig med å gi opp. Skyter jeg først i en ganske fin tierekylling. Og så går vi kvarter 20 minutter, og så begynner hun å fote oppover, og jeg bare går pent opp på synet, og da letter det gammelt tier som... Som jeg skyter, og det var helt... Ja, det var helt konge. Skal vi gå ned til bilen, Tim? Så Frøya kan få løpe noen timer. Ja, vi får gå til bilen. Da er vi fornøyd. Det er tydelig. Hva skal vi ta til middag i dag? Jeg tror vi tar 2 orrfugl.
Ja, nå skal vi prøve i gammel granskog. Nå har vi jakta i furuskog i noen dager og ikke finnet så mye fugl. Så da skal vi prøve noe annet, så det blir spennende. Ja, kom igjen! Røy. Ja. Faen, sitter det røy. Bra, Frøya! Ok, perfekt da. Å, fy faen, så røy på bakken. Satt til storflukuller da. Bra! Yes! Ja, det var moro. Endelig så fant vi storflukull. Hadde vi først standen, ja, vi tippet 70 meter nedi her sånn, og så begynte å fote. Det var en sånn perfekt gammel granskog, litt bløtt. Jeg var nesten sikker på at det var storflukull, og det var det. Så fikk jeg se en inn i tetta. Lettere først en tiur, og så tror jeg det var to røy. Og så bare ventet jeg, og så kom det jaget en ut i glenna der. Nei, det var moro. Flink jente, Frøya. Det var bra. Fikk du den? Tiur? Ja, fikk du den? Nei. Bomma. Var det nytt storflukull, da? Det var det. Ja, nå ble det litt tett her, så nå må vi ta 5 minutter. Hatt opp 2 storflukull og bomma på tiur. Vi får gå etter den tiuren, for jeg tror jeg var bort på den. Vi får gå og se. Kom igjen! Så flink! Ja, hold! Takk! Håper jeg er full. Hjelpe? Var det? Nei. Lett der. Følg med. Røy! Bomma du på den, Dahl? Tiur. Vent litt. Vent. Skyt den på kvisten. Stikk.
Fikk den, eller? Den gikk ned. Grattis, da! Bra, Fred. En kul punkt. Du hopper etter hjulen. Så fin. At den dro så langt, det trodde jeg ikke. Yes! Da kommer tiuren. Vent, vent. Dæven! Oho! Gammel tiur? Yes! Oh. Hæ? Det var gammel tiur. Det var den, jo. Oh. Fy faen, akkurat tatt opp 8 årfugl. Et storfuglkull. Og Freya driver foter oppi der, og så kommer denne. Vakt! Jævlig bra. Den fortjente vi, eller? Oh, fy faen er det. Yes! Se på tieren din nå, Freya. Freya, Freya, se her. Se på den, ja! Oh, så flink. Ah, bra! Grattis, da. Oh, fy faen er det. Det er dette det, som gjør skogsfugljakta så kult. Og så på tidligjakta, det er jo det vanskeligste som er å skyte gammelt hjul, da. Så han knakket ihop, eller? Ja. Jeg måtte løpe rundt buska for å få fri sikt på den. Grattis, ja. Takk. Åh, det var helt sjukt. Da kommer tiuren. Vent, vent. Dæven! Råere tierfelling på gammel tier enn det der skal godt gjøres. Ja, den ble servert på et sølvfat. Det var helt sjukt. Skjøt med en sekser. Ja, men det funker det. Suveren på tidlig jakta. Ja. Han var ordentlig fin også. Ja, var det. Han var det. Skal hjem og veien. Nå er de tilbake på plassene sine. De sitter i bare sånn blautøl, tett, surt miljø. Nå sitter de mer i blåbærlyngen og koser seg. Nei, skal vi gå videre i dag? Ja, jeg tror det. Har det fått synke? Det har synke inn nå. Jeg måtte ta Magic før jakta i fjor, så det har blitt til at jeg låner, jeg har noen snille kompiser, så jeg får lov til å låne litt hunder. Så det er litt moro å jakte med litt ulike raser og ulike hunder, alle hunder er forskjellige. Så da
blir det issetter Vicky her. Og så jakter jeg med en Gordon-setter som heter Tim, og en Engelsetter som heter Tell. Så da er jeg godt skodd. Da får vi prøve, se om vi finner noe Vicky. Ja, kom igjen. Grattis, Dag. Apport! En dagligdags situasjon. Husk, vi var lenger ned i lia, hadde vært borte lenge, leite etter henne, prøvde å finne henne, skjønte at hun sto på et eller annet, eller fota. Og så hørte jeg det letta en tiur som dro nedover sånn, og så letta det en tiur til, og den slo seg opp i den grana der. Og så lenge hun sto på dem, og så synes jeg det er greit å gå og prøve. Normalt sett så lykkes du på 1 av 20 sånne, altså smyge inn på en tier som sitter i busk sånn med hagle. I hvert fall vi som ikke er noen drevne spetsjegere, som er gode til å se dem. Da brukte vi et par minutter på å smyge opp, helt stille. Prøvde å være så stille vi kunne, og da fikk jeg sent på en kvist gjennom en gloppe. Så jeg synes det er greit å gjøre det på den måten. Moro så lenge jeg sto på dem. Fikk vi en tier vi også, Vicky? Ja. Å, flink jente. Orhanen, ja. Du sto jo på den. Ja, jo, det var jo sånn. Flink jente, Vicky! Grattis, Dag. Det var to på rappen, da. Det var det.
Fikk du med, eller? Flink jente! Flink! Flinken! Flinken! Kom hit! Flink jente! Fy faen, nå har det vært helt rå. Jeg skulle tiur og to årfugl på 5 minutter. Jævlig bra! Hæ? Apport! Sitt! Sitt! Nå var du flink! Nå var du flink! Fan, det var en fin hane av kylling. Sjekk, den har begynt å få ordentlig lyre av det. Nå roer vi oss litt ned her, for nå koker det litt, tror jeg. Flink jente! Det har vært helt rå nå. Jævlig flink til å finne ful, da. Døde i stand, da. Nå har du hatt en fin dag, Vicky. Duble den dag. Så flink, Vicky. Så flink. Ah, så stolt da. Sitt. Sitt. Takk. Ah, flink jente. Skjøt vi duble på rype. I fin stand. Apport. Nei, da, han skal ikke ta deg. Fikk inn. Inn. Sitt. Sitt. Du er så stolt. Takk. Så flink. Jeg synes ryper egentlig er ganske vanskelig å skyte på skogen, så det er jeg veldig fornøyd med. Bruker å slite litt med dem. Moro når det lykkes. Begynner å bli ganske store og fine rypene nå, Thomas. Og de er rimelig utvokst. Vi har ikke finnet veldig mye fugl på de første dagene, men nå klaffer det rimelig bra. Så det er moro når det lykkes. Så nå er det bare å dra hjem og la bikkene få hvile en ukes tid, og så er det tilbake igjen. Når gutta får tiurtrua, går de strategisk opp i stand. Lange buer, alltid lavere enn hund, tenker vind og fluktrute for tiuren. Det er viktig å ha en hund som følger på tiuren når den begynner å løpe på bakken. Tiuren har stort sett full kontroll på hunden, så det gjelder å ligge ett steg foran. Trener man på den strategien og blir kjent i terrenget, merker en seg hvor man har opp gammel tiur. Har man opp en tiur i et område, er guttas erfaring at venter en 2 dager, så er gamlefar tilbake.
lite tiur. Tiur. Ja! Ja, Mossug! Endelig! Bra, Frøya! Fy faen her! Tre stander på gammel tiur, og så får hun på tredje gang! Frøya, kom! Frøya, se! Sinnssykt bra det er. Det er den mest ultimate jeg har vært med på. Ja, men det råste at vi har hatt to stander på gammeltur de siste 20 minutter. Ja. Og så blir det en tredje nå. Fy faen, kom rett imot meg. Jeg bomma på første. Jeg tror jeg var nærmest ikke bom på andre, eller? Gammeltur. Ja, den er fin. Yes! Fy faen. Ja, den var fin. Begynte å øse ned rett rett over skjøt tieren, så nå drar vi på stugan og tørker oss og lader litt ut. Klissblaute. Klissblaute. Nå er jeg så fornøyd. Ja, da har vi jakta en ukes tid og bodd i Lavo, så nå har vi forflyttet oss litt, og så skal vi prøve her en uke. Og fått tak i en liten køye som vi kan bo i. Vi prøver her. Vi har i hvert fall sett bra med tiur i dag. Det blir ikke noe tiur å ligge der. Skal vi dra på busk? Drømme om tiur. Snart. Skal vi se deg på? Snart. Her! Her! Vicky! Kom her! Kan vi finne tiuren? Stopp! Nå er regnværet over, og vi har fått tørka litt klær og ladet av batteria, så nå skal jeg prøve å jakte med Ricky, en isksete på 6 år. Så trua er til stede. Satser på at det blir en stor svart enn i sekken. Ja, kom igjen. Skal sitte en tiur oppi her. Som Thomas hadde på litt da. Fra siden. Bondag? Helvete. Ja, flink jente. Fylte til venstre. Men det fikk jo hjertekull her. Men det kunne jeg skutt noen, eller? Kan du fylle sekken med hjelpe?
Flink jente! Kom hit! Kom hit! Ja, men så flink! Flink jente! Da ble det mat! Ja, fint stand. Det ble ikke så mye mat igjen, Thomas. Men jeg synes hele situasjonen egentlig bare var litt komisk, fordi normalt sett så skyter jeg ikke hjerpe, fordi du får ikke noe fine situasjoner på det. De er omtrent tamme, sitter i buskene rundt der, men denne trøkka jo i lyngen her, og det er helt unormalt egentlig. Det er ikke nok en kylling, men det er faktisk den første hjelpen jeg skyter på 2 år. Og vi kunne vel sikkert, skutt 10 stykker bare allerede på denne turen her. Men jeg vet ikke hva som skjedde, det var en innertreff ut av en annen verden. Jeg lurer på om plastikkoppen traff fuglen og sånn, for jeg bare så at jeg blåste hele hjelpa bortover. Apporterte du og reiste og... Ja, flink jente! Skal vi prøve å finne tiuren da? Ja, skal vi prøve å finne tiuren? Ja, nå har vi hatt noen ganske vanskelige dager. Det er regnet hele sommer, så det kommer sånn sopp og bjerka, så vi har løvfall i slutten av august. Så det er fuglen som sitter tett, trykker ganske bra, men fuglen som sitter åpent, den trykker dårlig. Så frøa fotet hadde stand på den, og den letta vel på en 40-50 meter opp i liet her, og kom rett ned mot oss. Ikke noe rein fin situasjon, men du hadde jo stand på den, frøa. Det ble jo pip på oss da, Frøya. Den trøkker jo ikke hjemme. Den sitter inne i busk. Det har jeg hørt. Den kunne du skutt, eller? Den kunne jeg skutt. Faen, du satt mye overflippet her. Ja. Det sitter 2 til i busken her, tror jeg. Ja. Men vi får få den på bakken og få noe stand på det. Ja. Den satt fint da. Hæ? Den satt også så fint på gussen. Ja. Nå kommer det. Jeg dro andre vei. Kom igjen! Ja, kom igjen da!
Kom, ha med en. Ja, flink jente. Da traff jeg en likevel da, Dag. Gjorde du det? Ja, fy faen, gjorde du den der, ja, Freya. Det var den årene jeg skjøt på nede der. Ja, dro den oppover. Ja. Den er ikke med på film. Ja. Tuller av, eller? Vi har jo akkurat gått forbi her og hentet den fuglen. Ja, kom igjen! Vi har ikke satt det fuglen her! Tror du den trøkka, eller? Ja, kom da! Vent da, vent da! Nei, dette var helt rått. Hadde vi først stand på et årekull 100 meter her nede, og så letter det, og så skyter jeg på århundet, synes jeg treffer, men hun drar. Så går vi oppover her, og så tar jeg stand, så ber jeg om å reise, og så går jeg og henter en død århundet. Og da har vi gått forbi den grankeggen nedi her sånn, og snakket, puttet fuglen i sekken, og så går hun bare rett ned og tar stand, og da sitter jeg av århundet under grana og har gått forbi. Ja, det var rått, Freya. Ja, nå var du litt stolt, sier jeg. Kom igjen, Freya! Kom igjen! Det er ful der, altså. Ja, garantert. Kom igjen! Kom igjen! Ja, kom igjen da! Kom igjen! Ja, vent. Gå opp her. Yes! Se en trøkk av den. Jeg så den løp under grana fram og tilbake. Her. Kom igjen. Kom igjen. Ja, kom her. Ja, så flink. Takk. Ja, bra. Dette er 50 meter fra århøna. Det trøkker jo nå så sinnssykt. Ja, nå har vi jakta i 3,5 timer og hatt det klaffa helt rått. Vi har hatt noen vanskelige dager faktisk. Det har ikke trøkka, men i dag har det trøkka nå så hinsides. Så nå må vi bare gå til bilen, for nå er daleren tom på patroner. Hakket etter en skudd. Hadde med 10 skudd i dag. La. Der, kom da. Ja. Nå skal vi til jakke i dag. Han er klar. Det lukter ful da. Bra dag. Hei, ha
Flink gutt. Kom hit. Flink gutt. Takk. Slipp. Slipp. Flink gutt. Han sto på dem et halvt minutt eller noe sånt. Så hørte jeg det bare stille på pipen, og så tarpte igjen, og så lettet det to røy. Den kom rett over. Rett over fleisen på oss. Den lå 2 meter foran, og den smukket rett i bakken. Prøvde å kikke etter den andre, men den ble borte. Kunne ha gitt med en smell, men det ble langt hold, så den lå til den. Det var moro. Ja, flink til. Ja, bra det. Ja, det var bra. Vi prøver å jakte høyt i terrenget. De sitter høyt. Vi har finnet masse fugl på morgensøkta som satt høyt også. Vi jakta mye nede par dager, men finner lite fugl, så får vi prøve på toppa. Det er satt til 2 røyene også. Hører ryper på bakken. Det var bråstopp. Takk. Dårlig med mat igjen, så nå blir det flest på landlord hundemat. Det er faktisk ikke så gærent. Hva tror du? Trost? Nei, jeg tror det er stor fullkull. Det blåser sånn, så jeg skulle tro de kanskje sitter der. Fint inni der da. Ja, du driver og foter. Kom igjen. Letta i faen av en gammel tiger. Jeg har hørt den. Helvete, han lurte oss. Vi skulle gått litt høyere. Ny tiger, eller? Vi får håpe det. Vi hadde nettopp stand på tiger som lurte oss. Gammel tiger. 5 minutter ned i lien. Da går vi dit. Bjerg. Fy faen, det var mange. Fy faen, det var mange hjelper. Var det 10-12 stykker? Ja. Nei, han sitter i busk der, la være her. Ja, ja. Står
Kom igjen! Kanskje. Ja. Takk. Gratulerer. Takk. Det var en fin kylling. Kjempefin. Begynte å få litt grann lurehall også. Gratulerer, Dag. Fikk du meg? Ja, jeg tror det. Snakk om å få en servert på sølvfat. Det som skjedde nå var at Frøya var borte lenge. Vi hørte ei årene som satt og karta rett bort på der. Og så skulle vi gå opp og se om vi fant bikkja. Så hørte vi det letta en hana, eller jeg hørte letta en hana, og den kom rett i fjeset på meg. Så den ble servert. Den var gikk jo ikke an å bombe på. Så det var gøy. Fin kylling. Begynte å få litt grann lyral også. Kanskje vi skal gå opp og se om vi finner noe flere, Thomas? Vi føler det. Og da ble det en århana på deg, Dag. Det er en århana. Var du sliten, Freya? Var du sliten? Fire stykker. Kulade. Kulade, nei. Nei, det er ikke så farlig. Det var en orrøne, men jeg hadde vel fått den. Jeg ventet bare på et smell, ja. Og de har jo trøkket drit dårlig i dag, da. Så synd for bikkja. Det har gått jævlig bra. Og litt irriterende for middag. Det var litt dårlig gjort mot deg, Vicky. Ikke legge i skudd. Hæ? Hadde jeg ikke lagt i skudd?
Nei, det kryr ikke med fugl baki her heller i dag. I en rype. Vi foter en tiur inne i kornetorten. Enten den må jo komme. Enten er den rypestegger, så er den tiur. Fy faen, hvor langt er fotet av den? Ja, nå så jævlig. Hvor? Jeg hørte den lett da. Det var gøy da. Ah, det var en moro dag. Den voksen av den, det var ikke noe årstyr nå. Gratulerer. Takk. Den fortjente vi. Bra! Yes, takk! Ja, Frøya, ikke ta halen. Ja. Nei, ikke der. Frøya. Bra. Ja, det var moro. Å, fy faen. Vi fortjente den. Ja, den fortjente vi. Nå har vi gått lenge. Frøya, slapp av. Å nei, det var en strøken avslutning på dagen. Vi hadde mer eller mindre gitt opp og gått ned på en kjærevei som starter opp i plantefeltet her, og bilen står vel en 2 kilometer ned i lia. Vi har sett lite fugl i dag, og de få vi har sett har ikke trøkka i det hele tatt. Frøya, kom her, Frøya. Fuglen har trøkka dårlig i dag og vært ordentlig vanskelig. Men det er jo snart november, så det skal jo ikke være så lett. Men vi hørte Frøya hadde først stand, og så ser vi av foter inn i plantefeltet. Og så syns Dagan å høre at det letter en tiur, men Frøya bare følger på og fortsetter å foter, og så hører jeg én blippelåt, så hører jeg en letter. Og så kom hun helt ut i glenna. Det var dritkult. Hva har vi lovet til Dag i dag? At vi skal få en tiur? Da holdt vi avtalen da. Det var bra. Jeg lovte Dag en tiur i dag, og det klarte vi å holde. Jeg skjønner ikke å sitte på igjen. Griseflaks. Du har litt flaks. Ja. Ta en til da. Kom igjen. Stod jeg lenge på da? Fy faen, det irriterte meg. Jeg så plutselig så bare var den der. Jeg hørte den ikke lett. Ja, men det var jævla kult. Ja. Det funka det, den lange runden rundt hvertfall. Når det ikke trøkker. Ja. Ja, men det er litt ful opp her da. Ja, det er det. Umbelig. Det var jævlig fint.
Bra dag. Kom hit da. Takk. Takk. Ja, flink jente. Flink jente. Nei, ja, vi har jo vært ute i dag. Det er vind og regn og... fuglen trykker elendig. Så jeg fikk se rype på bakken, og da skjøyte jeg den på Frøya. Hvis ikke det er noe gærent å gjøre det. Fikk dag 10'er da. Ja, Frøya! Ja, gratulerer dag. Takk. Herlig. Rakk akkurat ikke å skru på kamera tidsnok. Jeg tror jeg har fallet på den da, så vi kan jo se på den. Gratulerer dag. Åh, det var deilig. Lånt børsa til Thomas i dag. Gutt er rype og en 10'er. Gammelt gjør. Vi har gått inn til et terreng som ligger langt ifra vei, så vi fant ut at vi går inn med ei børsa, så bytte vi på jakt og filme med børsa til Thomas. Men den funket, den. Fine fugler. Jeg så den letta, vet du. Og så så jeg den kom. Rei var regntrekket av kamera og fikk det ikke på tidsnok. Sitt. Snøen kommer og går, og dette gjør at fuglene blir ekstremt sky. Det er stort sett bare rype man kan få noen fine situasjoner med. Tiuren oppfører seg stort sett som den alltid gjør. Så det er tiur og rype som gjelder på denne tiden av året. Skytte rypen. Og her er den. Apport! Fy faen, den trøkka den. Trøkka bra, eller? Apport, Frøya! Her! Ah, så flink! Ah, bra, Frøya! Kom, da. Ah, takk. Ja, ah, bra! Endelig en fugl som trykka litt. Den trykka skikkelig bra. Ah, flink jente. Bra! Ja, her lettet det. 5 årfugl, et rypekull og en 10-ur. Ja, det er faktisk sant. Ja, men det var bra da. Ja, det var moro. Når ikke skogsfuglen vil, så får vi ta rype. Ja. Ikke sant, Frøya? Det var litt gøy. Er det ganske hvite nå? Ja, nå er det ikke lenge igjen, for den er helt hvit. Hold. Hold. Ja, den var fin. Ja, den var fin.
kritt hvit. Så mot oss. Gud, fant du rypa? Ikke mye. Det er en 10 fjær på huet som er brunne. Moro, Tim. Grattis, da. Takk. Hopp bort! Kom her. Takk. Det var fin stand, da. Ja, kjempefin. Yes. Det var litt mer brun på. Det er jo skogsfuglakt vi er på, men det er jo bare rypene som trykker. Så den på bakken før han letta. Yes, det var gøy. Bra dag. Greit skutt, eller? Det var bra skutt. Se den da. Gammel han da. Kom susende se den lufta. Den kom bare over hupet, ass. Det er flott ful, da. Hæ? Ja, ikke noe tvil om at det er gammel han da, i hvert fall. Jakt med stående fuglehund er strengt tatt over. Men alternativet, som er å bli liggende på hytta, er ingen god idé. Da er det bedre å bli med på busk. Frøya, hun forsvant nede veien her, så ser jeg at hun begynte å trekke den, og da letta det 3-4 årfugler som lå i dokk. Og av erfaring så pleier hun å ligge igjen noen. Prøv å gjøre det litt lettere. Det blir litt mye å dra på når jeg skal skyte med hagle. Flere her, altså. Jeg har egentlig opplevd at man pleide å sitte og digge et dokk i sånne åpninger inni sånn. Det lukta jo ful her. Det må jo være noe her. Hvor er det nå, da? Jeg sitter i fulle et eller annet sted. Hæ? Mange årfugler har du hatt opp i dokk nå? 30. Ja,
en ting jeg lurer på. Hvorfor kunne det ikke komme en hana mot oss? Opp med den! Jeg lå i dokk. Åh, det er helt rått da. Åh, fy faen. Yes! Vi er jo på kombijakt, kan vi kalle det. Det er jo snart jul og 30 cm snø. Men vi har gått med rifla på ryggen og haglet hånda og hatt Frøya ute i søk, så vi har hatt en del fugl opp i dokk. Og den har lettet på en 50-60 meter, og så ser jeg en vinkler opp og har tura inn på gran, men så ombestemmer den, og så kommer den bare rett mot meg, så blir den servert. Det var moro. Ah, flink jente. Fant du hanen du, ja? Ja. Ah. Hadde opp en 5 århaner som lettet på 3 meter i går, men det ble for nærmest. Det ble bom. Yes. Nei, det var moro. Der. Skal prøve å smyge oss litt lenger frem. 233 meter. Gratulerer. Det er morofrø, ja. Er det kaldt? Lukter det tyr. Det var ikke noe årstyr, hvertfall. Det var en pen tyr. Pent skytte, ja. Satt bra da. Han satt bra. 230 meter. Det var ikke noe årsfugl, altså. Den var faen meg pen. Det var ikke noe årsfugl. Forholdsvis stor og fin. Nei, nå begynner det å snø igjen, så nå tror jeg vi må pakke sammen sakene våre og komme oss ut fra skogen. Så blir vi her til jul.